Hva er det stønn, men vi har det sånn? Det er jo en litt sånn aldri vest, ikke sant? Og det er jo bare da, det er jo utenfor. Da kan jeg ta en ting, sånn. Det er jo en utenforvistjeneste for å pisse. Vi skulle gjøre en lov som sånn der, og sånn.
Noen sier Jesus, noen sier at det handler om hvordan vi skal leve livet. Noen sier at, forteller deg om at det en bruksanvisning. Og det litt rett. Det mener du, det feil. Men Bibelen, han begynner, helt i begynnelsen, med å fortelle historien om alt som er perfekt. Alt som er fint. Så kommer vi inn til syndefallet. Adam og Eva faller i synd. Satan går inn. Og den verden som før var full av fred, kjærlighet og omsorg, skulle oppleve det første drap, så skulle oppleve at redsel kom inn. Bekymring ble hverdag. Vanskeligheter ble bare sånn livet var. Og det eneste sikre i livet ble det faktum at vi skal dø. Mennesket var aldri ment til å dø. Mennesket var aldri ment til å takle og møte døden. Og derfor så takler vi det så ufattelig dårlig. Noen lukker seg, det regner muslingen. Oi, der var noe liv. Og så er det stengt. Veldig. Og hvis du prøver å putte fingeren inn, så biter den. Noen lukker seg. Helt. Andre åpner seg, snakker og griner. Noen kommer aldri gjennom det. Vi er ikke skapt for å takle de tingene der. Helt på slutten av Bibelen så står det hvordan det onde skal opphøre å eksistere. Det står hvordan døden skal vekk. Det står hvordan tårene ikke skal ha noen plass. Det står hvordan alt skal bli gjenopprettet til det var ment å være. Så hva handler Bibelen egentlig om? Det handler om historien om hvordan Gud skapte det perfekte og mistet det. Og hvordan han gjenoppretter det til det det egentlig var ment til å være. Et sted hvor vanskeligheter og bekymring ikke er i vokabularet. Det er fremmed. Det er en bok om håp, og det er en bok om trygghet. Og i dag skal jeg snakke om nettopp det, om håp og om trygghet. Snakke om forankret, og være forankret i håpet. De som har litt innsikt når det kommer til sjølivet, trenger ikke å tenke veldig lenge for å finne ut hva et anker er til. Et anker, det slenger man ut når man har kommet frem der man vil. Da ligger båten i ro. Jeg henger fast akkurat der. Da har man sikret seg mot at man ender opp et sted man ikke vil. Bortsett fra en gang. Jeg droppet anker, la meg til å sove, og så våknet jeg i fjæresteinene. Jeg sa, jeg får et lunsk blikk nede fra min farfar nede i salen her. Og jeg lot være å si det i frykt for den hånende latteren, i frykt for at verdigheten forsvant, og i frykt for å bli virkelig irettesatt av en gammel maskinist og sjømann. Han vet hvor et anker skal sitte fast, og jeg hadde fått høre at jeg ikke visste det. Så veldig, er lenge siden, så jeg kan prøve igjen. Ankeret, det slipper man ned når man er der man vil, for det at man skal kunne slappe av. Men man vil fortsatt bevege seg litt etter vind, litt etter strøm, flo og fjære, bølger. Båten vil bevege seg litt etter. Men, hva gjør man når ankeret ikke henger fast når man ender oppe i fjæresteinen? Det er litt dumt. Det er fordi at da har han festet ankeret på feil sted. Det holder ikke fast. Bibelen forteller oss i Hebreerne 6:9 at dette håpet er sjelens anker. Og når vi snakker om dette håpet, så snakker vi om håpet om Gud. Vi snakker om håpet om det evige liv. Det betyr at uansett hva som står foran der bak, hva du har gjort, man er for. I Jeremia 29 så står det, det er Gud som sier,
Jeg vet hvilke tanker jeg har for dere. Fredstanker. Ikke ulykkestanker. Jeg vil gi dere en fremtid og et håp. Så derfor, når vi har ankeret her, så trenger vi ikke være redd for å flyte bort. Vi vil bli dratt litt i en og andre retningen, men vi trenger ikke å frykte, for ankeret henger fast på rett sted. Gud er større enn hver eneste vanskelighet vi kan komme over. Han er større enn hver synd man kan begå. Og om man i oppriktig anger går til ham og ber om tilgivelse, så blir den verste synd tilgitt. Synderen. Og jeg kjenner familien. Og jeg kjenner mange av dere, og vet at den tilgivelsen der, den kan komme godt med. Veldig godt. Det er det håpet handler om. Det handler om å finne fred i sin egen sjel, i sitt eget hjerte. Men gjør urett. Mennesker, de dør. Men det er håp i det evige. Og det håpet og den freden er det en som har klart å uttrykke veldig godt. Og det er historien om Horatio Spafford. Et fantastisk eksempel på hva tro kan gjøre. Han har skrevet en av de mest kjente salmene vi har, under de mest tragiske omstendighetene dere kan tenke dere. Han var en rik mann, styrt rik mann. Han hadde investert i eiendom i Chicago. 5 barn. Alt var bra. Han hadde en stabil kristen tro. Han hadde masse penger. Han hadde en lykke. Når sønnen var 4 i 1870, så fikk han skarlagensfeber og dør. Året etter er storbrann i Chicago, og hele byen viskes ut av kartet, og nesten alt han har er lagt i ruiner. Det han har igjen av penger bruker han på å ta familien til England, fordi at han vil at barna skal komme unna alt det vanskelige. Og like utenfor Wales, er det før de drar, så må han på et forretningsmøte. Så han sier, jeg tar en båt et par dager etterpå. Familien drar, de 4 døtrene. Utenfor Wales kolliderer de med et annet skip. Skipet går ned sin stein. Første båt til England, og når han kommer til stedet hvor båten gikk ned, så beskriver han hvordan han stirrer ned i det dype intet, ned i graven til hans døtre, og skriver teksten til sangen «Det er fred i min sjel». Den sangen skal vi synge sammen nå. Og det viser så godt hvilken fred man kan finne i nettopp troen sin. Der det, når alt annet svikter, så er den der. Nummer 297. Yeah.
Hvordan det måtte være å skrive de ordene der. Når du sitter og ikke vet hvordan noen i familien har det. Ting er liksom bare søkk vekk. I dag så lever vi kanskje i en verden som stiller andre krav. Som stiller andre spørsmål. Hvor Gud kommer i tiende rekke